Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Skrulla og Nugatti her i dag. Det var veldig mange av dere som ville at jeg skulle gå over til Rags to Riches. Det vil altså da si en ny Rags to Riches variant, bare at vi tjener da penger via dyr. Så det vil jeg da fokusere på, og jeg vil da ha som et mål om å prøve å få til en veterinærklinikk. Og så vil jeg da sende ut for eksempel da Nugatti og finne da fjær. For det kan du også tjene en god del penger på. Og så må vi jo få pusset opp hele huset her. Så vi har litt å jobbe mot. Jeg har fått litt starthjelp, hvis dere skjønner, med da i forhold til at vi har allerede et hus. Så vi slipper da å tenke på det, men dere har kommet med så utrolig mange innspill på hva dere vil ha ut av den serien her, og jeg vil bare takke dere for det. Og fortsett å komme med innspill, fordi jeg prøver alltid å få til alle mulige innspill som jeg får, og mange av innspillene er også veldig like, så de er veldig enkle å få smelt sammen. Så som sagt, fortsett å komme med tips, og ikke vær redd for å komme med forslag. Jeg blir veldig glad for alle forslag. Men, hva driver du med, lille søte deg? Herregud! Oh my god, du er så cute! Så dere lå og holdt hun. Oh my god, jeg elsker den pakka her. I love it! Ja, hjertet mitt. Herregud. My heart is breaking. Dette er så søtt. Kattestad, kastet hun bare den fra seg. Jeg tror kanskje hun ødela den litt. Skal leke hele tiden. Herregud. Hjertet mitt. Skal vi trene på henteleke med Skrulla? Fikk ferdigheter i kjæledyrtrening. Elin har fått kjæledyrtreningsferdigheter. Hun kan lære hunden å sitte, bjeffe, hente, rulle rundt og legge seg ned, i tillegg til å vise frem hvor flink den er til andre simmer. Gikk litt dårlig med den der henteleken. Var det noe anspent over? Stresset av trening av mislykte hundetriks. Denne hunden tester Elins tålmodighet. Be om å gå på do, da. My god. Hjertet mitt knuser innvendig, bare hver gang jeg hører både Skrulla og Nugatti komme med lyder. Jeg bare sitter der bare. Kan jeg være så snill og bare få lov til å klemme dere i virkeligheten? I love this game. Vi må gå på do og vende på kjæledyr. Det er egentlig litt kul animasjon at de liksom har tatt med den der kasteballen opp og ned greia der. Det er sånne småting du ikke tenker over at egentlig er kult at de har tatt med. Og det er det jeg liker så veldig godt med den pakka her, fordi som jeg har sagt tidligere, jeg har egentlig aldri likt kjæledyrspakkene som har kommet tidligere.
Oh my god, så søt! Herregud, hva driver du med? Det er jo helt gæren om dere katter der, da. Jesus, Purifer! What are you doing? Sær! Så der er det helt gæren! Åh, hør på lyden da! Åh, Jesus Christ, den høres helt besatt ut! Nei! Åh, det her er hvorfor ikke jeg har lyst til å ha dyr, altså! Oh my god! Katten der går jo bare rundt og herrer. Det er så smøggen, ser du ut. Oh my god! Herregud! Går rundt og herper alt her da. Får ikke gjort noen ting med den katten der. Ah, jeg blir så sint. Altså, jeg spilte aldri noe særlig med dyr. Altså, det er noe jeg synes har vært waste of money for meg, rett og slett. Fordi når Purifer i forrige episode herpa søppelkasserne, så hadde jeg kvittet meg med Purifer da. Kan jeg styre Purifer og bare klore opp han her, eller? Det ville ha vært morsomt hvis jeg kunne ha gjort det. Herregud, den katten her er masete. Det er jo sånn katter er, sånn jeg har skjønt. Altså, klokka 6 om morgenen så sitter de utenfor døra di og synger The Song of Fish People. Det er vel det Purifer driver med her nå. Men den her, I love it. Jeg angrer ikke et sekund på at jeg kjøpte den pakka her. Fordi de andre pakkene har jeg nesten ikke brukt dem. Den lille retro-lørdagen jeg hadde med The Sims 2, der vi redde hadde en katt, det er det lengste jeg noen gang har spilt med dyr i The Sims 2, som jeg da spilte via YouTube her. Og det var, den serien ble veldig kort, på grunn av at hun døde jo plutselig, bare helt uventet. Så, ja. Men du, jeg tror kanskje hun må på do. Skal vi se. Skal vi se. Du, jeg trodde du hadde lært deg ikke gjøre det der, ja. I rette sett for å hoppe på kjøkkenbenken. Kan dere slutte å leke? Alright, de der kan ikke tas, men de kan tas. Kommander til å jage de. Vi har gått til. Skal se om vi finner noen flere bortover her. Er de? Nei. Er de? Nei. Det er så vanskelig å vite hvilken du kan ta og hvilken du ikke kan ta. Det liker jeg egentlig ikke helt på denne pakka her. Nugati har lært seg ikke å hoppe på kjøkkenbenken igjen. Hva er det? Ok, jeg må høyere opp i nivå for at jeg skal få gjort det. Kommander, Nugati. Og kommander. Krulla. Kommer hun i løpende fart der. Fortsatt like dårlig til å fange de der fuglene. Kan du da gå hit? Åpne. Der kom de igjen. Kommander til å jage fugler. Nugati. Hei, Sanne Elin. Vi vil gjerne at du... Nei, Party House. Var det for noe tull? Fikk du noe av den? Er noe veien? Jeg tror kanskje at Nugati er i løpetid nå. Kanskje vi kan... Er det ikke mulig å... Skal vi se. Hun vil ha en ren kattedo. Ok. Klem. Og så ros. Oh my god, you're breaking me! Klapp. Vi gir en god bit. Første. Lodden følelse av å klemme katter. Å klemme kjæledyr kan virke som terapi. Kanskje det er følelsen av pels i ansiktet, og det er faktisk sant. Altså, det er noe med det når du bare klemmer dyret ditt og bare moser pelsen inn i ansiktet ditt. Det er så deilig følelse.
Ja, da sovna begge to. Oh my god! Se på de to her! Er det mulig å være så søt? Ser helt død ut. Herregud. Herregud, sier jeg. Det her er så utrolig søtt. Men, ba ikke jeg nå meg skrulle om å gå og jage de der dyra borti her, men det gjorde hun ikke. Der er hun. Ok, be om å gå på do. Be om å gå på do. Nå vel. Lek da. I egen. Og så Nugati tittet jo nettopp, og så ser dere da rundt her, så er det da den der Puddle of Pee. Oppfordret til å pare seg med ordfører Værhår. Do it, do it, do it. Å herregud, tenk så søte de ungene kan bli da! Please. Men da kattunger, skrulle av sulten, du kan mate kjæredyr ved å gi dem godbit til å fylle på matgården. Og jeg har fått en gave, åpne. En ball, ball, ball! Kan vi... Ja, men altså, kan du ikke... Er jeg kanskje for langt unna? Herregud. Stikkord for den serien her, det er rett og slett bare, Nei. Nugati. No. Æsj, det der er ekkelt. Det der er ekkelt. Å, seriøst, også når jeg vet at det er tisse til Nugati. Og så sier... Å, herregud. Dette var det første ikke søte som har skjedd i den serien her, eller den pakka her. Å, Jesus Christ, jeg ble skikkelig kvalm nå, altså. Men du er sulten. Jeg skjønner egentlig ikke helt hvorfor du ikke kan dra hjem og... spise der, for det er mat der. Vi begynner egentlig å bli litt sånn trøtt og sulten og alt sånt der. Men kan vi ta og finne den der fuglen borti her, så kan du gå og kommandere til jagefugler. Nugati. Der løper hun. Opp. Åpne. Der har vi fått den, og da har vi fått en dobbelt av den, så kan vi ta og selge den. 35 millioner, fanker det mye, altså. Men du, å herregud, nå må vi hjem for å spise og gå på do og alt sånt her. Hva skjer? Lett til sinns. Hva betyr det? Reager på. Oh my god! Det var så søtt og deilig. Jeg har litt nesten lyst til å begynne å gråte. Det her er så søtt. Å, herregud.
Jeg har skikkelig gåsehud her nå, for det her er så søtt. Klager vi problemer? Altså, jeg er sulten, og jeg må på do. Men jeg orker ikke å gå hjem. Hva gjør jeg nå? Altså, kan du ikke bare svare meg da? Altså, hallo? Reagerer på søtt øyeblikk. Hva gjør du nå? Ok, jeg må ha et bilde av det her. Det her er så utrolig søtt. Til og med simmen min reagerer, liksom. Liksom. Men vi er skikkelig nødt til å gå på do, så vi må gå nå. Der tisser jeg på seg. Filleren! Vi går og dusjer, eller bader. Skrulle jeg sulten. Ja, men kan du ikke komme hjem da? Det er jo masse mat her. Tøm skåla der, for den er litt sånn stinky. Og så går du og legger deg. Nei! Oh my god! Fankeren altså! Jeg har tatt vekk Vampire Free-modden på grunn av Halloween-serien, og så har jeg glemt å legge den inn igjen. Og så har jeg liksom tenkt at ja, men det er ikke noe stress, vampyrene har ikke kommet til ura på kjempe lenge. Og så skjer det her! Jeg er stappmett. Jeg orker ikke så mye som en eneste slurk til. Jeg kommer ikke til å gjøre Elin til vampyr, men den smakte så vidunderlig at jeg kommer til å krøve mye hvitløk for å holde meg unna neste gang. Jeg kommer tilbake når jeg får lyst på en ny kobbebit. Nei! Please da. Her er vi gjengen, vet du. Herregud, hva er det mulig? Skrulla hadde lagt seg, nei, Nugati hadde lagt seg ned der. Åh, det hadde vært hilarious. Hun lagt seg og bare, stillingen der liksom. Kan vi åpne vann der når vi våkner? Da har vi to av den. Oi. Da kan vi fjerne den. 70 millioner. Det er bra, altså. Vi fjerner to. 200! Åh, Jesus Christ! Og så har vi to av den. Der er hun sulten, og det skal hun få lov til å lage mat.
Er det noe I veien? Jeg tror det det at hun vil ha en ren kassedo, men jeg får ikke rengjort den kassedoen der. Jeg tror det også noe med han. Det noe I veien? Ja, men gå på do da! Jeg må gå på do. Nei, slutt. Du går til oss. Seriøst, maten står rett foran deg! Altså, seriously, Nugatti. Skrulla må på do. Kan du ikke bare gå på do, da? Å, guri malla, de dyra her hjelpesløse, altså. Men gå på do! Skal vi se, ta en dusj. Da fikk hun. Jeg trodde hun hadde lært seg ikke hoppe opp på benken, men tydeligvis ikke. Vi rydder opp det her, og så går vi og prøver å finne noen flere puler. Ikke de, men de her. Kommandert til å jage puler, Nugatti. Vi bare ser til at hun gjør det, og så vi her kan vi jage. Nugatti, og så må vi prøve å få lært opp, oi, nå var du der allerede, ja. Der de fjerne, åpne, oi, feil, der. Hvor stikker du av nå? Legger hun de der, åpner. Hvor mange har vi nå egentlig? Se, 8 av 12, så da mangler vi 4 til. Så jeg litt usikker på hvor mye vi trenger for å starte klinikken vår. Der, hvor mange mangler noen da? 8 av 12, så vi fikk en nye fjær der. Man skrulla trenger et bad. Viktig semmeljoner for en ekstra der. 70 for den. 30 for den, egentlig så burde jeg tatt vare på det her, for da kan jeg ta det flere ganger, men akkurat nå så trenger jeg bare mer penger. Jeg tror vi nødt til å gå og sove litt, og så skal jeg prøve å se om jeg får kjøpt da den veterinærklinikken. Og så det vi kanskje kan gjøre for å spare penger, jo å lage en leilighet I den klinikken. Kanskje vi skal gjort det? Fordi da sparer jeg penger på regninger I løpet av uka. Det egentlig ikke så veldig dumt. Så hvis jeg da selger det som I den leiligheten her, så det tror jeg kanskje skal gjøre også. Det gjør vi da. Så da tar vi da det vi trenger. Jeg tror vi får... Oi! Hoppa pusle over dit. Hun stod på senga, så sikkert derfor gjorde det. Men det her trenger vi. Vi trenger ikke den, men vi kan ta med det her. Og så kan vi ta med det her. Det greit å ha med. Den ikke så farlig. Jeg synes ikke den fin. De her må vi ha med. Så tar jeg bare hurtigtassen, for jeg ikke kan prøve å dra den hele tiden. Vi tar med sofaen. Og så kan vi ta med den. Og så tar vi med det her. Så med den. De der ikke så veldig fine, men vi kan ta med det her I hvert fall. Ta med den, og den, og søppelbøtta, og det inne på badet tar vi med sånn. Og så sletter vi resten her. Jeg må bare få flytta Nugatti og Elin. Gå hit. Du kan be Nugatti om å ta de der, og Skrulla om å ta de der. Gjør dere det? Vær så snill.
Der kommer hun. Og mens vi venter på det, så kan vi da, for nå alle sammen ute av huset, så da tar vi fortsetter her. Så da har vi da 15 000 til rådighet. Og da bør vi i hvert fall få kjøpt en klinikk her. Vi burde på urte. Kan du gå og åpne den? Og så, hvordan går det med deg? Jeg tror kanskje ikke. Nei, jeg tror kanskje han bare jager dem. Føl kjærligheten. Feel the love, girl. Så kan du ta kommanderte jagefugler, Nogatti. Det ser ikke ut som at Skrulla klarer å få fugler ut av det her, eller sånne fjær. Så, slipp fjærne meg. Nogatti. Nogatti, slipp. Feel the love. Nei, det ikke mulig der nå. Men hvorfor får jeg ikke noe fjær ut av det her? Gå på do hvis det det du må. Det noe i veien? Tror jeg kanskje at jeg klarte å slette kattedoen til Skrulla har lært seg tisse ute! Det er vel det hun har gjort hele tiden. Nogatti vil gjerne ha en ren kattedo. Nogatti vil vel gjerne ha en do. Men skal vi se her nå. Velg et alternativ. Kjøp en veterinærklinikk. Da tror jeg kanskje at jeg tar det med den der bærhårbukta her, for da er det litt større lokale i stedet for da her, for der er det bare 30x20, mens her er det 40x30. Og jeg tenker at siden vi da skal bo der i tillegg, så er det kanskje litt greit å ha litt større plass. Vet du hva, jeg tror jeg gjør det. Og så tror jeg kanskje at jeg tar og bygger litt for meg selv i løpet av til neste episode, som da kommer neste mandag. Og så jeg skal se om jeg husker å sette på speedbill, men jeg ikke helt sikker på hvordan jeg vil at leiligheten og veterinærklinikken skal se ut. Så jeg skal prøve å leke meg med det i løpet av uka. Og så ses vi igjen da neste uke med mer Skrulla og Nogatti. Ha det bra!